Ja, jeg hengte meg opp i et par 8. mars-paroler fra Distrikts-Norge, som jeg føler ikke fikk noe oppmerksomhet. I Tromsø så var nemlig en av parolene «Intimkirurgi er kjønnslemlestelse», og det stemmer jo ikke i det hele tatt. Vi tror vidt forskjellige ting. Jeg tror aldri damer har kommet inn til en intimkirurg og sagt det. Du får bare velge. Enten kan du gjøre kjønnsleppene mine penere, eller så kan du gå totalt taliban på underlivet mitt og bare skjære av og sy igjen. Overrask meg, for det går for det samme. Intimkirurgi er kjønnslemlestelse. Det er like tåpelig parole som opppussing er nedbrenning. Okay, så det er... Men intimkirurgi har i det minste noe med kvinnesaken å gjøre. I Arendal så frontet de også parolen «Forbud mot atomvåpen». Nå er det vel for det første mulig å være feminist også for atomvåpen. Du kan jo være for likestilling mellom kjønnene samtidig som du håper at verden går under snart. Det er i hvert fall en følelse jeg kjenner på når jeg er i Arendal. Men jeg mener, er atomvåpen en spesifikk kvinnesak? Jeg mener, hvis det er noe som likebehandler her i verden, så er det jo atomvåpen. Er det noe som ikke bryr seg om kjønn, så er det atomvåpen. Så vidt jeg vet, så finnes det ikke noe forskning som tilsier at et Y-kromosom gjør deg immun mot kjernefysiske sprengninger. Men hvis det gjør det, og det viser seg å være tilfelle, så er vel feministene komfortabel med at menn fortsetter å ta hovedstøytene når det kommer til krigføring. Så... Min kaktus går til 8. mars-komiteen i Arendal og Tromsø for at de er usmakelig, usaklig og ufrivillig morsom. Takk.